Fotball er kanskje ikke det første du tenker på når du hører navnet Tone Damli. Men artisten har faktisk spilt fotball i flere år, og hun har også en liten historie om Martin Ødegaard på lur. Ja, vi var på en sånn restaurantåpning, og han satt på et bord liksom like bortafor. Og jeg hadde jo selvfølgelig da observert han, så jeg var litt sånn, hadde vært koselig med et bilde, men jeg spurte aldri. Tenkte han kan få lov til å være i fred, men så spurte han. Da sa jeg, ja det er greit, det kan du få. Og da ble jeg altså så stolt. Ja, det er stort! Så barnslig jeg, altså.